I dag så har vi invitert aktører fra forskjellige idrettslag, kultur, fra organisasjoner som er i Trondheim kommune. Og de skulle komme hit i dag for å lytte til ungdommer som vi i barne- og familietjenesten har samarbeidet med. Man ser jo mange ungdommer som henger liksom overalt egentlig, som ut, mekkeren, sitter syd og sitter der og trykker mobilen sin hele tiden. De snakker ikke engang, liksom. De har liksom ikke noe å gjøre, så derfor er jeg med på det. De aktørene som møtte i dag, de fikk jo egentlig en litt sånn oppgave fra disse ungdommene. Og gjennom den prosessen så ble alle de aktørene som møtte her i dag sittet i ulike grupper for å jobbe fram ideer eller en løsning da. Hvordan kan de være med å bidra for å få til dette tilbudet for ungdommene? Her er jo ungdommer som har gitt uttrykk for at de ikke ønsker kanskje tilbudet innenfor den vanlige breddeidretten. Og vi har tenkt for at vi skal få til et tilbud som ungdommene benytter seg av, så må de si noe om hva dette tilbudet skal innebære. Vi må ha med dem vi skal hjelpe, og dem som vi skal faktisk få til et tilbud til. Så det å ha med ungdommen her, det er jo noe som jeg vil påstå er sentralt for at vi skal få til et tilbud som favner faktisk det som vi mangler.